Da fire ranere braste inn i smykkebutikken Princess Bride Diamonds i California forrige uke, var det ingen kjære mor fra de ansatte i butikken. Til tross for at et par av de fire hettekledde ranerne hadde med seg hammer, lot ikke tre av butikkens ansatte seg skremme. Smykkebutikken la denne overvåkningsvideoen ut på sin Instagram-story. Den viser de ansatte bokse, sparke og slå ranerne, før de til slutt stikker fra stedet. En av de ansatte skrev dette på Instagram. «Vi kjemper tilbake, og vi er ok. Heldigvis klarte de ikke å stjele med seg noe, takket være vårt fantastiske team.» I etterkant har det kommet frem at tre ringer til en verdi av 7700 dollar, som tilsvarer 74 000 norske kroner, er savnet. Det er ikke meldt om personskader, og politiet i California etterforsker saken.